Sånn. Sånn, ja. Ja. Tror du at hun skal sette deg til en vei med, hvis hun skal filme? Kommer man i fotoposisjon da? Her står vi alle klare. Alle klare? Ja. Du får si klar da når du har fått noen bilder. Gjør det nå? Ja. Da kommer jeg til å fly, tror jeg. Ja, det er greit, ja. Eller ikke. Nå sitter den i hånda min, der, ja. Oi.